Du, jeg har vært i Göteborg nå i 2 dager. Jeg bor på hotell oppe på Avenue, på den Park Avenue der. Ja. Ja, så kom jeg hit på onsdag formiddag, for jeg kjørte bil fra Oslo. Og så kjørte jeg nesten hele veien i strekk, men jeg måtte stoppe etter en 15-16 mil, for da måtte jeg tanke. Jeg trodde jeg hadde full tank i Oslo, men det hadde jeg ikke. Og så kom jeg til Göteborg da på onsdag, sånn i 12-tiden, og så har jeg vært her frem til nå da. Ja. Og så langt så har jeg vært en tur med disse kanalbåtene. Og så har jeg vært og handlet en del sånne forskjellige småting. Ja. Det veldig mye bra klesbutikker her, blant annet. Og så var jeg på kino i går kveld. Ja. Og da tenkte jeg at jeg skulle ut og ta en bedre middag, men så tenkte jeg, ok, jeg tar en tidlig kveld. For at det blir en lang dag i dag også. Men det ikke så veldig fint vær, men jeg skal besøke de strandområdene, okay. Som en time sør for Göteborg. Så da kommer jeg til å kjøre ned, og så kjører jeg tilbake, for jeg bor jo på hotell på Park Avenue. Ja. For på mandag morgen, søndag kveld eller mandag morgen, så drar jeg til København. Ok. Og der skal jeg være i 4... For du kommer til saken snart. Ja, jeg ikke helt ferdig, for at i København så kommer jeg også til å være 4-5 dager. For jeg har en kompis der nede. Og han har jo sin vennekrets igjen, ikke sant? Så jeg kommer til å besøke han på mandag morgen. Det er bra. Og så blir jeg der til onsdag eller torsdag. Du verker klarer det fint. Ja, det er bra. Du klarer det fint. Hei på deg. Onsdag eller torsdag. Ja. Og så kommer jeg til å dra ned til Hamburg fra København, skjønner du? Hei då. For jeg har 3 ukers ferie. Ja. Og da skal jeg etter hvert tilbake igjen til Oslo i slutten av juli. Lykke til. For da begynner jeg på jobb igjen. Ja, det er bra.